Sorry, ja. Jeg visste ikke at det var så seriøst, liksom. Hva tror du skjer om det kommer ut, da? Det kommer jo ut, da. Hvorfor det? Alle vet jo det etter hvert. Når magen kommer og... Har du hørt om abort, eller? Har du hørt om kondom, eller? Hva var det egentlig du tenkte på? Hva mener du? Jeg trodde kanskje du gikk på piller eller noe, siden du ikke sa noe. Jeg hadde ikke trodd at det skulle være så lett, liksom. Hva mener du? Nei, at det skulle så lite til, hvis du skjønner. Nei, altså, alt gikk så fort. Jeg hadde ikke trodd det. Ikke jeg heller.